har du noen veldig sånne klare turning points i livet ditt? Det har jo vært et par turning points i løpet av livet. Nå har jeg jo levd en stund, så... Men jeg kan jo nevne to av de. Det, et av de var da jeg gjorde slutt med eksen, som jeg var sammen med i mange år. Og da tok jeg en sånn der typisk YOLO-tur for å finne meg selv på Bali, og ja, dere vet, namaste og alt det der. Og så fant jeg surfing, og i surfing så fant jeg også en kjempefin vennegjeng med masse bra mennesker som jeg fortsatt har i livet mitt. Og det er noen av mine nærmeste venner i dag. Så det var et turning point, at jeg også åpnet øynene for å møte verden på en litt annen måte da. Og så var det da jeg brøt kontakten med moren min. Hun, det har jeg jo lært og vokst ufattelig mye av. Det å håndtere alle de ulike følelsene på en gang, blant annet, og anerkjenne de og forstå de og åpne seg opp og få en helt annen forståelse av oppvekst, person, liv og forhold. Så det har vært ganske livsendrende for meg, det valget. Skikkelig fint, skikkelig vanskelig, skikkelig tøft. Mye dårlig samvittighet overfor henne og meg selv. Men in the end, mest stolt av det valget jeg tok. Hva lærte du mest av, altså bruddet med eksen din? Hva fikk du ut av det? Nei, det var sånn... Det jeg fikk ut av det var jo at det er så mye annet der ute i verden som jeg ikke har opplevd. Mm. Og det er ikke det at jeg sier at han satt en stopper for det. Det var mer det at jeg var ikke så interessert, for jeg hadde det så fint der jeg var. Mm. Men det å kunne reise ut, møte nye mennesker, andre kulturer, forstå seg på de, det er så verdifullt. Og ja, man er skikkelig heldig hvis man har muligheten til å gjøre det. Fordi jeg tror det gjør noe helt annet med den forståelsen du har for ja, mennesker rundt deg da. Ok, du har det sånn, du har det kjipt fordi ting er sånn, og vi må respektere hverandre fordi vi lever i litt ulike typer verdener på en måte da. Helt klart. Ja. Hvis jeg liksom blir spurt om det er noe jeg angrer på, så sier jeg alltid at jeg aldri angrer på noe, men en ting som på en måte alltid går igjen, som jeg angrer på, er at jeg ikke har reist nok. Fordi jeg føler det er en sånn, det er en untapped greie, uansett hvor mye man reiser. Ja. For jeg har opplevd mye, og reist masse, men det er liksom, man får alltid noe igjen for det, det uansett. Hvor skulle du ønske å reise sånn aller først da? Jeg har hatt en del prater sånn sammen med samboeren i det siste om akkurat det der, og jeg tror hvis jeg kommer i en, bare for å sette et bilde på det, hvis jeg kommer i en veldig god økonomisk situasjon der man kan potensielt kjøpe seg hytte eller feriehus eller whatever, så kommer jeg aldri til å gjøre det, fordi jeg har ikke lyst til å dra samme sted to ganger. Nei. Og det er liksom, så lenge det er det i bånd, så er det helt greit, ass. Det er samme. Så jeg har ikke noe destinasjon som er sånn drømmemål eller noe sånt akkurat nå. Men så lenge jeg ikke har vært der før, og jeg kan lære eller oppleve noe nytt, da, så er det en seier, liksom. Så det er sånn, la oss si du hadde vunnet 600 millioner da, og så var det sånn, du kan gjøre hva du vil med det. Hadde aldri reis, sluttet å reise. Bare reist hele tiden. Du kunne jo kjøpt deg en øy. Ja, men hva skal jeg med det da? Babbas Island. Hva skal jeg med det liksom? Invitere alle vennene dine. Det kan være et fast bosted som man på en måte har base i, men jeg ville jo ikke vært der hele tiden. Nei. En øy er en øy på en måte. Det er sant, den står fast. Du kan jo gjøre sånn som han Tinder-svindleren, og bare reise rundt i privatfly og kose deg verre. Ser ut som et nice liv det også. Han skal jo starte podd og greier nå. Han kom dritgodt ut av det. Jeg vet det. Det er helt sjukt. Det irriterer meg. Ja. Og samtidig så synes jeg at det er litt imponerende. Ja. Men har du sett den der Inventing Anna på Netflix? Det er jo også en sånn der scam artist som er basert på en sånn historie. Ja. Kjempespennende! Og jeg har så lyst til å være flink til å juge for å kunne gjøre sånne ting jeg også. Og sånn, jeg selger deg denne cola-boksen her liksom, gi meg 20 000. Og jeg har fiender som er etter meg. Men jeg har et fjes som suger tydeligvis, jeg er veldig dårlig til å juge. Det er en styrke, ikke tenk på det. Bra. Har du noen veldig klare forbilder, og hvorfor er de forbildene dine?
Åh, jeg gledet meg til du skulle spørre meg om det her. Fordi jeg har så mange forbilder. Og alle de forbildene er veldig tett på meg. Fordi det er vennegjengen min hver eneste dag. Og alle mine venner har jo kvaliteter som jeg beundrer og inspireres av. Og jeg inspireres av kvaliteter i mennesker som klarer å beholde roen i stressende situasjoner, de som er gode mot andre, og de som er tålmodige. Og ja, lista er jo egentlig veldig lang. Så jeg har ingen spesielle kjendiser eller helgener eller den slags jeg ser opp til, men det er heller de nære og kjære som jeg hver dag liksom ser kjemper en kamp og liksom kommer seg opp av den. Og, nei, det er kjempemotiverende. Fett. Ja, kule folk. Deilig å ha de tett på, da. Ja, ikke sant? Ja. Kjempekult. Kult, ass. Tror du det er noen... Hva med deg, forresten? Har du noen? Forbilder. Jeg føler at når jeg var yngre, så hadde jeg liksom veldig sånn... Da hadde jeg profiler, typ kjendiser og sånne ting. Men nå i det siste, så føler jeg det har dette litt bort, ass. Egentlig. Det har vært mer på en måte kvaliteter hos enkeltpersoner, gjerne rundt meg også. Og så er jeg dritheldig da, som får lage den podden her. Jeg møter jo helt sykt mye flinke folk. Ja, fy fader. Så jeg føler liksom den jeg sitter igjen med mest etter de rundene jeg har hatt hittil, er Nico fra Broslo. Ja. Han gjorde skikkelig inntrykk på meg. Ja, ikke sant? Sånn typ holdninger langt dypt inni meg, som er sånn, shit, jeg må tenke litt annerledes på ting. Shit, så bra! Så hvis du skal sjekke ut en episode, sjekk ut den med Nico. Det skal jeg gjøre. Jeg så den lå ute der. Ja, det var helt rått, faktisk. Men han er jo helt rå. Han er jo kjempeflink. Ja. Og sykt dyktig i sin craft. Og så var det på en måte verdigrunnlaget, ass, var bare enestående. Jeg har ikke hørt noen prate sånn før. Det traff meg, ass. Spennende! Herregud, jeg gleder meg. Ja. Det er favoritten hittil, ass. Gøy! Ja, frem til nå. Gjorde du det? Gjorde det. Nei, jeg gjorde ikke det. Fett. Tror du det er noen fellesnevnere mellom de som er best? Jeg synes det var et veldig vanskelig spørsmål. Men ja, jo, kanskje. Jeg tror jo alle har en sånn brennende liten fane i seg, da, hvis man får lov til å si det, som gir deg et adrenalinkick om du oppnår de målene som du setter deg. Og jeg tror det har veldig mye med mentalitet å gjøre. Og jeg tror jo oppvekst og miljø spiller en stor rolle inn i det. Og noen vokser jo inn i familier som er vinnerskaller. Og det er fokus på å vinne, og det er fokus på å være best. Og er du ikke det, så er du ingenting. Og så har du de som har måttet jobbe hardt da, for å klare seg, og de som har opparbeidet seg en styrke. Så det er også et vanskelig spørsmål, synes jeg, for det er også en individuell greie da. Alle kan jo være best i noe. Så, det er mange måter å være best på. Helt klart. Men ja, mentaliteten helt klart og tydelig, og det er jo sånn som Sindre her for eksempel. Han er jo best i det han gjør, ikke sant? Fordi han interesserer seg for det. Man har en passion for det man gjør, og da vil man være god. Men man trenger ikke nødvendigvis være best, men plutselig så, ja. Så er man der da. Hva er din passion? Klarer du å liksom spesifisere det? Jeg tror det er mennesker. Ja. Jeg er veldig glad i mennesker. Ja. Jeg er veldig glad i å få andre mennesker til å føle seg bra. Fordi det er en egoistisk greie og det, fordi det får meg til å føle meg bra. Win-win da. Det går jo begge veier. Det er super win-win. Ja. Helt klart. Så ja, jeg tror nok det. Kult. Og du? Mennesker ser helt klart høyt, står høyt for meg. Men det er sikkert derfor jeg jobber med det jeg gjør også. Jeg digger å se bra mennesker lykkes og nå målene sine. Det trigger meg på en måte som ikke noe annet gjør. Det er det som får meg opp på morgenen, liksom. Helt klart. Så hvis for eksempel Sindre når de målene som jeg tror han kommer til å gjøre, han skal, så er det på en måte en evig, evig flamme med motivasjon for meg. Ja, så bra! Ja, er ikke det litt deilig å høre da? At det er noen som sitter og heier på deg så mye? Ja, skjønner jeg. Og så er det på en måte... Det bunner mye driv i oppvekst og barndom, da. På en måte, med tanke på liksom familiehistorien og hvor familien er fra. Og, ja, hva skal man si? Det med legacy er sånn...
Jeg føler det tolket litt feil. Jeg føler ikke legacy handler om meg da. Mm. Min legacy handler om hvor langt jeg kan ta den stafettpinnen videre fra de før meg. Mm. Så hvis man på en måte begynner å oppsummere hele historien med liksom, ja, familien min palestinere. Så du har Palestina-konflikten, de flyktet til Libanon, pappa flyktet til Norge, så det min tur til å gjøre det videre da. Mm. Og jeg må gjøre sinnssykt mye da, for å gjøre noe liksom av det de har klart. Og det gir en sånn evig driv for min del. Gir det deg et driv, eller kjenner du på et press? Ja, før var det press. Ja. Nå er det driv. Ok, så bra. Ja, fordi før jeg var en middelmådig fotballspiller. Så da var det et press. Ja. Fordi da følte jeg at ok, nå har jeg fått en sjanse som jeg på en måte, nå må jeg bli fotballproff for å liksom elevate da. Mm. Men nå er det bare driv, ass. Ja, så bra. Men det bunner jo også i at kjærligheten hjemme er ubegrenset, ikke sant? At det sånn, uansett hva jeg gjør, så feiler jeg ikke på en måte. Mm. Så det er jo ikke noe press der. Nei, og jeg har tenkt veldig mye på det du sier der, mm. det at kanskje man ikke helt føler at man strekker til, fordi at de før deg har gjort så mye for deg og livet ditt, og for historien og alt sånt, så mm. føler man seg litt sånn hjelpesløs. Da. Mm. Og jeg husker jo min bestefar, han var jo en, håper jeg, en slags frontfigur i 2. verdenskrig. Mm. Og så tenker jeg sånn, der var han ute mm. og kjempet for landet vårt, mm. og offret så mye. Mm. Hva gjør jeg? Mm. Jeg legger ut et bilde på Instagram og hashtagger buy this shit, liksom. Mm. Mm. Og det føles ikke helt bra, men så må man jo tenke at man må prøve å benytte seg av de kanalene man har til å gjøre noe positivt og bra, da, og tenke at tiden endrer seg, og selv om noen andre før deg har kjempet hardt, så trenger ikke det betyr at du er noe dårligere versjon, eller et dårligere menneske, tenker jeg også. Da. Man må gi seg selv litt slack også. 100%. Og jeg tenker, ta Girl Shred da, som et eksempel. Tenk det du gir, tenk den mestringsfølelsen de føler. Av blant de 50 kan fint fort være at noen har blitt mobba på skolen der, eller ikke følt seg hjemme, eller ikke hatt noe følt noe mening bortsett fra at shit, jeg gruer meg til skolen i morgen. Mm. Men nå behersker de faktisk å stå på brett da. De ja. Får den mestringsfølelsen. Sånne ting, det mener jeg liksom er det største og viktigste vi kan gjøre, og legge til rette for neste generasjon. Da. Og det gjør jo du. Altså, nå blir jeg veldig rørt. Og, fordi det er jo det jeg vil med Girl Shred. Mm. Og det er jo, jeg har jo kjent dette med mobbing på kroppen selv. Mm. Og det å føle seg annerledes og utestengt på en måte. Mm. Og dette har vi jo snakket veldig åpent om. Mange av de jentene i Girl Shred har jo vært veldig åpne om psyken sin. Mm. Og angst og mobbing og utestengning. Og at man kan være et samlingspunkt der som er veldig lavterskel. Og hvor det er rom for å ha det gøy, mestringsfølelse. Og ikke minst det å føle seg trygg nok til å snakke med folk. Mm. For det er mange som kommer dit og så tenker de, nei, men de er jo litt for kule, eller de er for flinke, eller de er litt skumle, og så innser de det at vi er bare en gjeng med fjåsete høns, liksom. Ja, ja. Men, og det er veldig fint. Det er ikke det. Mm. Det er det fineste man kan gjøre, tenker jeg. Ja, skape noe for, ja, som du sier da. Ja. Og akkurat det du sier også med litt slack er at jeg tenker også på det at man må også ta utgangspunkt i situasjonen man er i da. Vi er ikke i 2. verdenskrig, altså nå er det helvete da, ja. Men man er jo, ikke sant, de daglige utfordringene man møter er mental helse, tilhørighet, være annerledes, ikke sant, de tingene der, mm. og du utfordrer jo det, mm. ikke sant, du kan ikke gå rundt og liksom være en frihetskjemper i Norge. Det er ikke noen kamp der, nei. På en måte, nei. Du kan ta tak i de utfordringene som er, og det gjør du, og det beundrer jeg da. Tusen virkelig. Takk. Tusen takk. Fett. All right. Mm? Hva er den største feilen du har gjort, og fikk du noe ut av det? Jeg vet ikke om det passer seg å si det her. Neida. Alt passer deg. Nei, jeg prøver å tenke på feilen jeg har gjort her i livet, da, som jeg angrer på, mm. som jeg ikke lærte av, eller fikk noe ut av. Mm. Men har liksom, jeg kommer ikke på noen sånne kjempegreier. Altså. Jeg prøver å tenke på, er det noe som jeg har brent ned ved et uheld eller noe, men jeg tror ikke det heller. Nei. Men det hadde jo vært litt typisk. Nei, men det, om det er noe største, jeg tror ikke jeg har gjort noen store feil, altså, om jeg har gjort ting jeg angrer på, det har jeg. Ja. Og ting som jeg synes har vært
kjipt at jeg har gjort og at jeg har såret folk, altså i tenårene for eksempel, mm. hvor jeg sa ting til pappa bare for at han skulle føle seg dritt. Mm. Det får jeg, det har jeg fortsatt skikkelig vondt av. Mm. Men jeg tror ikke jeg har hatt noen store feil. Så jeg har litt godteri her og der, men... Ja, ja. Selv. Vi hadde en veldig fin triks der. Det var, vi gikk alltid, hvis det var noen som hadde på seg hettegenser og gikk inn på kiosken, så gikk vi alltid bak dem. Fordi vi puttet godteri i hetta. Dere gjorde det, ja. Så når de gikk ut, så forsinte vi oss. Og da var det ikke vi som stjerte heller. Fy fader, det er... Fin, er den er kreativ. Don't do it, kids. Don't do it. Men for å svare på det du lurte på i sted, ja. I forhold til folk som på en måte... hva som har gjort folk best, da. En av de tingene de ofte sier er at de ikke føler de har gjort noe feil, heller. Oh, ja. Og jeg tror ikke, eller sånn, det bunner i, da, er at de føler ikke at det er feil. Det er lærdom. Ja. Så man klarer liksom ikke å anerkjenne det som feil, da. Mm. Man blir litt mer sånn, ja, men det var helt greit, for det var bare en vei jeg måtte gå. Og jeg fikk sykt mye ut av det. Jeg lærte noe. Ja, så det var ikke nødvendigvis en feil. Så den er fin. Den skal jeg tenke litt på i kveld når jeg legger meg. Trygg på den. Mm. Men jeg liker jo å spare litt, ja da. Ja, kjør. Føler du at du har gjort noen store feil i livet? Nei, det går på de samme tingene som du nevner, ass. Det med når jeg har såret folk, det er det som sitter igjen. Og jeg var jo i, ja, du har jo vært i klesbransjen lenge, så du vet jo at den bransjen kan være veldig kynisk når tallmålet ikke nås, og så videre. Så jeg hadde en skikkelig sånn, jeg hadde en 10-årsperiode der jeg liksom ikke var bra som leder. Sparket masse folk og gjorde mange sånne ting, fordi vi ikke nådde målet vi skulle. Men ikke sant, da går det ikke på at vi ikke nådde målet, det er ikke det som plager meg. Det er at jeg på en måte gikk inn og fucka opp livssituasjonen til folk, ikke sant? Fordi at de måtte ut og søke jobber, og liksom en del av meg også er sånn, jeg har jo ikke dårlig samvittighet over det, overfor det profesjonelle, fordi de var dritdårlig i jobben sin, ikke sant? Rett og slett. Og de har fått masse ut av det etter de, flere som har kommet tilbake og sagt takk, liksom. Fordi at jeg fikk dem på en vei som de egentlig burde vært på, i stedet for å stå i den butikken og levere dårlige tall og egentlig ikke bry seg om jobben sin, ikke sant? Men der og da, så sår man jo folk, ikke sant? Så det er sånne ting som går igjen. Men hadde ikke jeg vært et kynisk rasshøl i 10 år, ikke sant, så hadde jeg jo ikke vært der jeg er i dag og fått de leksene og lærdommene jeg har fått. Nemlig, og så tror jeg det, så som, nå er du jo bevisst og klar over det også. Jeg tror det er ganske mange kyniske rasshøl der ute som bare fortsetter å leve og være det, og ikke tenke at ok, stopp en halv. Her er det noen som skurrer, kanskje jeg skal se litt på meg selv. Ikke sant? Og det selvinnsikt er jo, åh, jeg elsker det. Det er jo bunnial. Så bra. Ja, ja, helt klart. Så jeg hyller det. Takk. Så det er jo ført til liksom mye etterarbeid. Fordi man må jo gjøre den, hvis det har vært et rasshøl i 10 år, ikke sant? Så er det jo en del ting som må fikses i hodet. Men det er også derfor man har startet for eksempel den bedriften her også. Der jobber jeg med folk jeg er glad i å bry meg om, og som er under alt. Man jobber ikke med umotiverte mennesker lenger, da. Det har blitt en viktig greie for meg, ikke sant? Så det er bare masse lærdom i det. Så ikke noen tydelige feil. Jeg er lei meg for at jeg har tråkket på folk og fucket opp livet til folk, men jeg er ikke lei meg for den reisen jeg har hatt, det. Nei, så tenk på så mange mennesker man møter i løpet av et liv, da. Selvfølgelig kan man ikke please alle. Nei. Sånn er det bare. Ja. Og hvis jeg klarer å leve fullt ut, så er det 10 år er lite i det store bildet, faktisk. Nettopp. Det er det. Så jeg må rydde litt i rekkene og bare være bra fra nå, så går det bra. Jeg har lyst til å bli litt mer kynisk rassere, for å være ærlig. Har du det? Ja. Jeg kunne godt tenke meg det, for jeg har vært litt sånn, jeg har latt meg tråkke på litt, grann. Så jeg kan godt, ja. Vær litt snappy, det har jeg litt lyst til å lære meg. Men, litt tøff i kjeften. Kynisk rasshøl, eller stå opp for seg selv? Kanskje det siste. Selv om det hadde vært gøy å ha en dag hvor man kan være bare, kynisk rasshøl. Kong, ass. Ok. Er det noe du føler på at du vil tilføye, som vi liksom ikke har vært innom? Nei, altså... Spurte du om jeg hadde offret noe på veien, var det det? Nei, det må jeg spørre om. Ja. Anne, har du offret noe på veien? Om jeg har offret noe på veien? Ja. Ja, jeg har offret mye av meg selv, føler jeg. Jeg har sagt ja til mye greier jeg ikke har hatt lyst til.
jeg har latt folk overkjøre meg og utnytte meg på grunn av samvittigheten min, mm. blant annet. Og så har jeg kanskje mistet deler av meg selv på veien. Men det har jo også fått meg til å innse hva som er viktig for meg nå, og hvem det har vært å beholde i livet, som ikke stjeler energi. Da. For det er så sykt mange energityver der, mm. som bare feeder av at du er et imøtekommende menneske som lytter, mm. og som er varmt. Jeg snakker om meg selv. Og da er det litt sånn, ok, nå skal jeg bruke det, og så skal jeg pushe meg selv opp til å føle meg bedre. Mm. Og det er det. Mm. Så bare drar du den energien ut. Mm. Så, det er mange av de, mm. faktisk. Så vær litt, stå litt opp for seg selv, kanskje. Ja. Mm. Du var så vidt innom det med å ha god selvinsikt. Mm. Har du noen verktøy du bruker der for å på en måte være klar på deg selv og hvem du er? Og, for det er jo lett å ikke ha god selvinsikt noen ganger. Veldig. Ja, ja altså, jeg er veldig bevisst på andre mennesker, mm. og det tror jeg er fordi at jeg er veldig bevisst på meg selv. Mm. Bare om hvordan måten folk står på i en gjeng, eller hvordan man snakker til hverandre. Så jeg vil nok si at jeg kan ta meg selv i enkelte situasjoner. For eksempel hvis jeg er i en samtale med noen, og så har jeg noe jeg har kjempelyst til å si, og så kan jeg være flink til å avbryte, mm. eller fullføre setninger, mm. eller snakke mye om meg selv. Og da tenker jeg sånn, Ane, nå må du bare gi noen andre litt rom, mm. og la de snakke. Og så kan du komme inn på sidelinja en annen gang. Ja. Gi folk litt space, liksom. Ja, så det er en intern samtale med deg selv, på en måte. Altså, nå må du, mm. nå må jeg ro ned, nå må jeg gi plass. Ja, mm. og ofte så går det veldig bra. Og andre ganger så blir jeg bare for gira, for jeg har så mye å si, og jeg føler at det er liksom det mest viktigste, er å få frem mine poenger. Ja. Og da bare druser jeg på det, og da blir de overkjørt. Så, ja. Hva er skille for deg der? Fordi det føler jeg liksom er litt kunsten med å ha god selvinsikt kan også gjøre deg litt paranoid. Mm. Fordi man reflekterer så mye overfor seg selv at man blir litt sånn, shit, er jeg egentlig litt gæren nå? Ja, jeg tror man bare må innse at man er litt gæren. Ja. Og det tenker jeg er helt greit. Ja. Men jeg tror nok den der selvinsikten min, den tror jeg kom etter at jeg var i det veldig lange forholdet. Mm. For da lærer man seg så mye om seg selv. Man lærer å... Oi, der kom den. Bra. Sorry. Da lærer man seg å velge de kampene man vil ta. Mm. Og man lærer seg veldig mye om selvbeherskelse. Mm. Og hvor grensa de går. Mm. Og hvor langt du kan tøye strikken. Og så lærer man seg da... Kanskje man lærer seg å se seg selv litt utenifra. Mm. Og sånn, ok, Anne, nå drar du det litt for langt, liksom. Nå må du roe deg ned litt, eller dette hadde ikke jeg satt pris på hvis det hadde blitt gjort mot meg. Nettopp. Og da må man prøve å snu situasjonen, så jeg tror kanskje det er der selvinsikten min har kommet mest fra, da, mm. er å kanskje ha noen situasjoner hvor jeg bare følte at nå er du urimelig. Du er ikke den beste versjonen av deg selv. Nå må du skjerpe deg. Ikke sant? Mm. Fett. Hva ligger i lupen hos deg fremover? Åh, herlighet! Altså, skal vi se, jeg skal bare dra opp kalenderen min her. Det er så mye. Jeg har et veldig hektisk liv om dagen, som vi snakket om da jeg kom. Mm. Så det er både veldig mye på jobb og på fritiden. Og jeg husker jo i slutten av 2021 så sa jeg, åh, deilig! 2022 skal bli mitt år, liksom, hvor jeg skal slappe og bruke tid på meg selv og lakke negler og spa og alle de greiene der. Og så er det jo bare å glemme det da. Ja. For det her går jo livet i hundre og helvete. Så som kort fortalt da, så blir det, skal jeg til Åre neste uke, kjøre snowboard. Og så skal jeg til, skal vi se, jo, så arrangerer jeg noen greier her i Oslo også med Girl Shred. Ja. Og så stikker jeg til Trondheim, kjører samme opplegg der. Så drar jeg på jobbreise til Stockholm og skal arrangere en helvete stor fest der. Ja, og det visker også sånn. Så ja, det går i full fart. Så, men
jeg trenger, det jeg ønsker meg og det jeg trenger nå liksom ja, sand mellom tærne, saltvann i hår og en eller annen sånn beach boy som kommer og serverer meg drinker, sånn halvnaken beach boy. Så, ja, jeg sier ikke nei takk til det. Konge. Ja. Så bra. Jeg skal ta også og legge til alle dine socials og girltrade og alt, alt i teksten her. Så folk må bare gå inn og følge. Hvis det noen jenter der ute som på en måte har lyst til å utføre seg på snow, skate, surf, ta kontakt. Gjerne. Kult. Ok, masse lærdom. Men det jeg sitter igjen mest med er jeg synes du så deilig ufiltrert. Det er, du får det du da. Du kommer som du og du kødder med en gang du kommer inn døra, og du opp og ned, og det noe jeg virkelig beundrer. Som du sikkert har merket, jeg ganske sånn jevn. Jeg synes vi utfyller hverandre veldig bra. Ja. Det er sikkert en bra podcast-episode, men sånn for personlig utvikling, så jeg har lyst til å være mer lik deg på det. Ass. Så det synes jeg veldig kult. Og så synes jeg beundrer initiativene du tar. Spesielt det culture-greiene, jeg tror det viktigere enn noen gang. Tusen takk. Helt klart. Psykisk helse på agendaen, ut i aktivitet, hjelpe på. Ja, helt klart. Og det er masse gode... Det er veldig, veldig mange gode diskusjoner om på en måte en jente eller en kvinnes rolle i samfunnet, eller hva man skal si nå også. Mm. Så jeg tror sånne initiativ som Culture, det viktigere enn noen gang også. Mm. At vi ser det. Fordi det ikke bare gutta som kule. Det ikke på det. På snowboard og skateboard. Nei, absolutt ikke. Jentene tar plassen sin nå, så det veldig kult å Helt se. Helt klart. Og gutta med og heier de. Det bra. Sånn det skal være. Mm. Helt klart. Det kult, altså. Hvis du hadde snakket med en ung versjon av deg selv nå, hva hadde du sagt? Sorry. Jeg må bare gjøre meg klar. Nå skal du høre her. Yes. Jo, til en ung versjon av meg selv, ja. Og jeg tror nok det rådet som jeg skal gi her nå er et råd som jeg kan... egentlig gi til meg selv hvert eneste år. Det trenger ikke nødvendigvis gå tilbake i tid. Men det å ta seg selv på alvor, og dine følelser på alvor, og dine tanker, bare vite at det har en betydning på en måte. Det du skal ikke undergrave følelsene dine, eller tenke at noen andre har det verre enn meg, derfor har ikke jeg rett til å føle noen ting. Mm. Sånn det ikke. Alle har sine følelser, og det må man ta hensyn til. Mm. Og det lov å si nei. Du trenger ikke plise alle, men du må plise deg selv. Og en ting også som har vært veldig vanskelig å legge fra meg, kanskje, selv om det ikke alltid virker sånn, det at jeg må drite i den der stoltheten min. Mm. Fordi den ødelegger så mye. Og det kommer aldri noe godt ut av at man skal tro at man liksom... Nei, at man ikke kan si de tingene man har lyst til, for er det noen som ser ned på deg, eller synes du dum, eller teit, eller... Ja. Så drit i den stoltheten, og vær deg selv. Og et annet tips jeg hadde gitt til meg selv da jeg var yngre. Ja, sjekk deg tennene dine i speilet når du har fått tannregulering på videregående etter lunsj, for der var det mye groms. Det kanskje det beste tipset. Magisk. Ja. Veldig bra. Vi avslutter på det neste, den var fin. Tusen takk for praten, Anne. Det var helt nydelig. Tusen takk. Husk å følge oss på YouTube, og der du hører podcast, gi oss gjerne en tilbakemelding.